helt siden jeg startet opp dette YouTube-prosjektet, så har jeg tenkt at jeg skulle på et eller annet tidspunkt få lage en film om hvordan man skal skrive juss på eksamen. Dette er noe jeg kan, dette er noe som jeg vet at jeg har mye å bidra med, og det er selvfølgelig det viktigste temaet for egentlig alle jusstudenter, uansett avdeling. Men da jeg begynte å lage filmen, så skjønte jeg ganske fort hvor vanskelig det er. Det som er sinnssykt vanskelig med å snakke generelt om hvordan man skal skrive juss på eksamen, eller det som er veldig ubehagelig med det, det er at jeg føler at jeg mister hele den vitenskapelige tilnærmingen som jeg ellers har til faglige spørsmål som jeg lager filmer om. Fordi måten jeg er vant til å skrive oppgaver på selv, og den teknikken jeg bruker, for det første så bygger ikke den på sikre standpunkter om hvordan jeg mener man generelt burde gjøre det. Det er først og fremst egentlig bare min stil. Så de tingene jeg kommer til å si i denne filmen, er langt fra sikkert at dette er sånn som en professor vil anbefale at det skal gå bra. Hvordan man skal skrive gode eksamensoppgaver, det er et spørsmål man ikke har generelle fasitsvar på. Dette er svært skjønnsmessige greier. Og det skjønnsmessige, det er egentlig veldig interessant, fordi alle gode jurister vet hva som er en god og en dårlig oppgave når man først ser det. Altså jeg mener hele karakter- og eksamenssystemet på universitetet bygger jo på akkurat det poenget, at det går an for en god jurist å plassere en besvarelse på en karakterskala fra A til F. Nå sier jeg at langt fra alle sensorer er gode jurister, men konseptet er i alle fall sånn. Likevel så er det mye, mye vanskeligere å si noe om hva som generelt sett skal til for å skrive en god jusbesvarelse. På grunn av alle disse innsigelsene her, så bestemte jeg meg først egentlig for å legge alle planene på is om å lage denne filmen. Fordi jeg bare kommer til å drite meg ut for alle på hele universitetet. Ja. Men som du sikkert skjønner, så har jeg våknet opp nå. Husket at jeg allerede har dritet meg ut mange ganger, og at jeg egentlig ikke har brytt meg så mye de andre gangene jeg allerede har gjort det. Det er faktisk dessverre sånn at det er lett for meg å glemme hvem jeg lager disse YouTube-filmene for. Det er ikke for å vise professorer hva jeg kan. Professorer gidder jo aldri å være på YouTube uansett. Det er på grunn av dere, studenter på universitetet, at jeg har lyst til å hjelpe dere med å lære juss, at jeg lager filmene. Så hvis du er professor og ser denne filmen, vær så snill, ikke vær et jævla troll i kommentarfeltet. Det følger av det poenget at dette er et skjønnsmessig og vanskelig tema, et modningstema, som man ofte kaller det, at det har veldig mye å si hvilket nivå du er på fra før, hvordan man skal legge opp en film som dette. I verste fall så er du helt fersk. Du går på første avdeling, første semester. I nest verste tilfelle så går du på første, andre semester. Da er du fortsatt relativt fersk, men du kan mye mer enn førstnevnte gruppe. Og så egentlig opp til og med tredje avdeling, hvor du begynner å bli relativt god på dette. Denne filmen behandler det å skrive juss på eksamen fra basic. Sånn at hvis du går på første, så tror jeg absolutt du kommer til å få mye ut av den filmen. En annen sak er at dette kommer til å bli ganske teknisk, komplisert og vanskelig etter hvert. Med andre ord, hvis du detter av resonemangene mine etter hvert i denne filmen, og du er helt nybegynner, så ikke bekymre deg. Denne filmen går mye mer grundig og teknisk til verks enn det det forventes at du skal kunne få til selv etter å ha bare studert juss et halvt år. Og for dere som går helt opp mot tredje avdeling, selv om det blir veldig basic og enkelt i starten, gjerne bare speed opp farta på filmen og hopp til der hvor det begynner å bli vanskelig, og så kan du sette ned farta til et mer vanlig nivå. Med andre ord, hvis du er helt noob, se filmen gjerne flere ganger i sakte film. Hvis du er mer ruta, så bare speed opp fra starten. Men jeg tror du kommer til å få mye utbytte av den filmen her etter hvert. Uten mer innledende piss, her er hvordan man skal skrive god juss på eksamen. Ikke sjelden så hører man at det å skrive god juss på eksamen, det kalles juridisk metode. Er dette riktig begrepsbruk?
kanskje, altså juridisk metode, det brukes i alle fall om det å skrive god juss på eksamen. Likevel så er det ikke slik at man må blande sammen praktikumsoppgaveteknikk med faget rettskildelære eller metodelære. Faget metodelære, også kalt rettskildelære, det går ut på hvordan man finner innholdet i rettsregler. Så hvis jeg kommer tilbake til senere, så handler det om å skrive god juss på eksamen, eller mer bestemt, ha god metode i praktikumsoppgaver, om mye mer enn bare teoretisk metodelære og rettskildelære. Så kanskje egentlig så burde jeg kalt denne filmen ikke å skrive juss på eksamen, men hvordan lykkes på eksamen. Fordi uansett hvordan man vil kalle det her, så er det i alle fall helt sikkert at for å lykkes på eksamen, så er det en fordel å være god juss, men det er overhovedet ikke tilstrekkelig. Heller ikke er det alltid helt nødvendig å ha stålkontroll på hele pensum for å lykkes på eksamen. Så hva skal egentlig til? Jo, først litt praktisk om eksamen. Eksamen, det er 6 timer på PC med lov- og domssamling som hjelpemiddel. Du får enten en praktikumsoppgave, eller en teorioppgave, eller begge deler. Hva skal til for at du lykkes under disse omstendighetene? For det første, og ganske åpenbart, du må ha faglig kunnskap om pensum. Med pensum så mener jeg ikke her det som mange jusstudenter tror at pensum er, nemlig som ensbetydende med anbefalt hovedlitteratur i faget. Nei, det er ikke hvor godt du kan anbefalt hovedlitteratur i faget som du testes i på eksamen. Det du testes i, det er hvor god kunnskap du har om rettsreglene som omfattes av læringskravene som ligger inne på semestersiden. Dette er viktig å ta med seg i studiehverdagen, også når man utelukkende konsentrerer seg om å skaffe seg faglig kunnskap, fordi man forstår at læreboka, den er ikke målet i seg selv, den er middelet for det overordnede målet, nemlig å lære seg de reglene som læreboka handler om. Det andre, og svært undervurdert betydning blant kanskje alle jusstudenter, det er betydningen av dine formidlingsevner for å lykkes på eksamen. I eksamenssammenheng så er kunnskap som du ikke kan formidle, det er irrelevant kunnskap. Ofte så omtaler man dine formidlingsevner som hvor god er du metodisk. Og dette er i så fall mer en riktig begrepsbruk hvis man med juridisk metode da sikter til eksamensoppgaveteknikk. For det tredje så må du håndtere press, og nå begynner det å bli virkelig praktisk. Men alle som har hatt eksamen, eller som har helt vanlige fantasiener, kan tenke seg at det å skrive en praktikumsoppgave, eller altså en eksamensoppgave på 6 timer, med bare lov- og domssamling som hjelpemidler, det er overhovedet ikke noe arbeid som kan kalles vitenskapelig eller akademisk. Ikke ha som mål et eneste øyeblikk at i løpet av eksamensoppgaven skal du klare å komme på et eller annet briljant, eller dra juridisk akademia videre. Overhovedet ikke. Eksamen, det er en konkurranse, det er et hastverksarbeid, hvor du bare skal skrive til syra nesten står i fingrene. Og for å klare å levere under eksamen, så må du være dyktig på å håndtere press. For det fjerde, kan flaks ha betydning på eksamen? Selvsagt kan det det. Hva slags oppgave du får har stor betydning for hva du klarer å prestere. Altså, ingen kan hele pensum like godt. Noen kan, eller du kan noen deler av pensum svært godt, andre mindre godt, og så videre, og så videre. Hva slags sensor du får har stor betydning. Han kan være mild, han kan være streng, han kan være god, han kan være en dårlig sensor. Man har hele spektret der også, selvfølgelig har man det. Ikke minst, hva slags dagsform har du? Er du syk? Er du frisk? Er du opplagt? Eller har du sovet dårlig? Alt dette som i større eller mindre grad kan kalles tilfeldigheter eller faktorer utenfor din kontroll, er også med å bedømme
hvorvidt du lykkes på eksamen eller ikke. Selvfølgelig så det berettiget å spørre om dette rettferdig eller det urettferdig. Uansett hva man mener om dette spørsmålet, så det i praksis helt irrelevant. Du kan kalle det akkurat hva du vil. Ikke alt innenfor din kontroll på eksamen. Dette virkeligheten. Du må rett og slett bare deale med det. Hva så viktigst av de fire elementene som skal til for å lykkes på eksamen? Det et spørsmål som selvfølgelig ikke helt mulig å svare på, men for å bruke et begrep som dere jusstudenter sikkert kan veldig godt, dette kumulative elementer. Hvis du mangler faglig kunnskap, mangler formidlingsevner, eller klarer ikke å håndtere press, eller har ren og skjær mega-uflaks på eksamen, så kommer du ikke til å levere godt. Og det det du kan ha fokus på. Alle, i alle fall de tre første egenskapene, må du ha på plass i større eller mindre grad for å gjøre det bra på eksamen. La oss snakke litt om eksamensoppgaven. Her det tre muligheter i prinsippet. Det første at du får en bare praktikumsoppgave. Det andre bare teori. På første avdeling dette særdeles lite sannsynlig. På de høyere avdelingene det mer sannsynlig. Det tredje at du får både en praktikum og en teori. Teorioppgaver. Dette oppgaveform hvor du blir bedt om å redegjøre teoretisk for et tema innenfor pensum. Om denne oppgavetypen det selvfølgelig også veldig mye generelt å si om hvordan du bør gå fram, men dette får være tema for en annen video. Denne filmen har blitt mer lang nok for å si det sånn. Praktikumsoppgaver. Utseende til en praktikumsoppgave, det at du har et mer eller mindre langt faktum. Det kan være på fra og med 1 til 4 sider opp mot det. På første avdeling og andre avdeling så får du spørsmål til faktumet. Oppgaven din da, det å drøfte og avgjøre de spørsmålene som står listet opp til slutt i oppgaven. Fra og med tredje avdeling så slutter man å få praktikumsoppgaver hvor spørsmålene listet opp nederst. Der står det bare en setning, drøft og avgjør spørsmål, de rettslige spørsmålene som oppgaven reiser. Da må du selvfølgelig selv finne spørsmålene. For deg som går på første og andre avdeling, så betyr det her også noe veldig viktig. Oppgaven din ikke at du skal drøfte og avgjøre spørsmålene generelt sett. Du skal bare drøfte og avgjøre spørsmålene som kommer opplistet nederst. Ikke la deg lure til å tro at du skal gjøre noe annet i tillegg. En slags overordnet disposisjon for besvarelsen din, den bør se cirka sånn ut. Du har en kort innledning før du går løs på spørsmålene som listet opp i bunnen av oppgaven, tur etter tur. Et skikkelig godt tips, det å ordne disposisjonen sin i ulike nivåer. Det vil si at du kaller punkt 1 innledning, punkt 2 spørsmål 1, punkt 3 spørsmål 2, og så videre og så videre. Hvis noen av spørsmålene har underspørsmål, så lager du underoverskrifter. For eksempel punkt 2.1, 2.2, og så videre. Dette gir et svært godt førsteinntrykk for sensor. Jeg har selv sittet og rettet kurs- og fakultetsoppgaver. Når du bare får en lang fakultetsoppgave, hvor alt utseendemessig ser ut som en grøt, så blir man sånn umiddelbart veldig oppgitt. Og jeg kan danne på at når sensor sitter og skal bla opp sin 50. oppgave, eller 30. oppgave, så man temmelig lei av studenter som vaser rundt og diskuterer det ene og det andre. Hvis du derimot får en oppgave som man bare på bakgrunn av systematikken i over- og underoverskriftene ser ut til å være godt strukturert, så gir det et godt førsteinntrykk med en gang. Og sensors førsteinntrykk, det det siste du skal undervurdere på eksamen. En typisk disposisjon for besvarelsen din av en praktikumsoppgave, den bør se sånn cirka slik ut. Du har en innledning først, og så angriper du spørsmålene i tur og orden. I innledningen så starter så å si, alle praktikumsoppgaver starter med å si hvem tvisten står mellom.
noe som du kommer til å få høre fra drøssevis av folk som gir deg tips om hvordan du skal skrive oppgaver, det er hva mer du skal ha med innledningen før du begynner å angripe de enkelte spørsmålene. Noen kursledere og advokater og andre eksperter er helt kategoriske på, eller mener at du skal ha med, kort om hvilken lov som får anvendelse og løsningen av tvisten, og nummer to, hva er hovedkravet? Jeg kommer ikke til å gå nærmere inn på dette nå, men jeg kan i alle fall si en ting helt sikkert. Det er ikke nødvendig å ha med noe mer i innledningen enn hvem tvisten står mellom. Sånn sett så kan du si at det er unødvendig å gjøre det til et eget punkt 1, når du bare har en kort setning om det. I den grad noen sier til dere at dere må ha med noe mer i innledningen, så vil i alle fall jeg si at det er feil. Hovedspørsmålet når det kommer til å løse praktikumsoppgaver, det er, ja, men hvordan i all verden skal vi løse de spørsmålene som står listet opp i bunnen av oppgaven? Og det er det jeg skal snakke om nå. Det er dette vi gjerne omtaler som praktikumsmetoden. Hva er praktikumsmetoden? Ja. Utgangspunktet mitt for å snakke om praktikumsmetoden, det er et klassisk metodeskjema. Dette har jeg ikke funnet på selv. Dette er høyst uoriginalt av meg. Dette er et klassisk metodeskjema som så å si alle som fremmer seg selv som eksperter eller kunnskapsrike innenfor tema praktikumsmetode benytter seg av, så å si. Du starter med å ta utgangspunkt i spørsmålet som er stilt. Deretter finner du et rettslig grunnlag. Så reises det en problemstilling. Deretter kommer tolkningsprosessen, en så en subsumisjon, og til slutt en konklusjon. I det følgende så skal jeg først si noe kort og generelt om hvert punkt. Deretter så skal jeg komme nærmere inn på hvordan man kan bruke, og hvordan man ikke kan bruke dette skjema på eksamen. Her har vi da de samme 6 punktene, og nå skal jeg si noe om innholdet i hver og en av dem. Det første punktet det er å gjenta oppgavens spørsmål, enten direkte eller med egne ord, eller gjerne å omformulere spørsmålet som et krav. Etter min mening er det siste som er det mest elegante. For eksempel hvis spørsmålet er om Peder Aas kan heve kjøpet, så kan man gjerne omformulere dette som Peder Aas krever å heve kjøpet. Under rettslig grunnlag så er hovedregelen at du bare kan vise til den lovbestemmelsen som regulerer spørsmålet. Ved heving så er dette kjøpsloven paragraf 39. Da skriver man ganske enkelt, rettslig grunnlag er kjøpsloven paragraf 39. For å reise en problemstilling så må du resonere deg ned til det springende underspørsmålet som må avgjøres for om kravet må gis medhold. I vårt eksempel med heving, så betyr det at en god problemstilling det kan være om mangel utgjør et vesentlig kontraktbrudd. Jf. kjøpsloven paragraf 39. Deretter så kommer drøftelsen av problemstillingen. Denne er det vanlige å dele inn i 2 deler. Ikke bare er dette vanlig, dette er også nesten pliktig. Det er helt nødvendig. Tolkningen, det er generell rettsanvendelse. Subsumisjon, det er konkret rettsanvendelse. Tolkning, det er navnet på den delen av rettsanvendelsesprosessen som går ut på å kartlegge innholdet i rettsregelen, eventuelt rettsreglene. Subsumisjonen, det er navnet på den delen av rettsanvendelsesprosessen som går ut på å vurdere hvordan regelen må anvendes i dette konkrete tilfellet. Hvis da begrepet drøftelse eller rettsanvendelse kan sies å være overbegrepet, så er tolkning og subsumisjon de 2 underbegrepene. Hvis vi da går tilbake til eksempelet vårt, så vil en tolkning i et hevingsspørsmål det vil være en redegjørelse av innholdet i vilkåret om vesentlig kontraktsbrudd, mens subsumisjonen det vil være navnet på den konkrete vurderingen av kontraktsbruddet i denne saken er vesentlig. Disse 2 begrepene, tolkning og subsumisjon, de er vanskelige.
Samtidig så de helt grunnleggende, de nødvendige for å bli en god jurist, og ikke minst for å skrive gode eksamensoppgaver. Så disse begrepene, selv om de vanskelige, det bare å sette seg ned og prøve å lære seg dem med en gang, og ikke minst bruke dem når man diskuterer juss. En annen sak at det begrenset hvor mye man kan bruke disse begrepene i en praktisk jussoppgave. Nok om det. Til slutt så kommer konklusjonen. Dette enkelt. Likevel så det noen kandidater som også fumler litt her. Her det bare en regel som gjelder. Konklusjonen, den skal være sterk og klar. Det betyr at du skal ikke gi uttrykk for tvil i konklusjonen din. Tvil, det noe du kan gi uttrykk for underveis i drøftelsen. Veldig ofte så vil spørsmål være som du løser på eksamen, de vil være tvilsomme. Og da det riktig å gi uttrykk for dette, gjerne på en litt elegant og indirekte måte i drøftelsen. Konklusjonen, den skal uansett være sterk og klar. I eksempelet vårt så vil konklusjonen gå ut på at Peder Aas kan, eventuelt ikke kan heve kjøpet. Man skal altså ikke gjøre slik man kan lese høyesterettsdommerne gjøre innimellom, hvor de sier et eller annet som at jeg under tvil kommet til et eller annet, eller enda verre enn det, kommet til en eller annen mellomting. Det rett og slett feil. Ok, la oss gå tilbake til skjemaet vårt i fugleperspektivet. Det store spørsmålet som jeg husker jeg lurte på da jeg skulle lære meg å skrive praktikumsoppgaver til å begynne med, og etter jeg hadde blitt presentert dette innledende skjema, grunnleggende skjema, så spørsmålet, fungerer denne modellen alltid? Det et spørsmål som mange studenter går rundt og lurer på, og man kan høre mye forskjellig fra ulike personer som prøver å lære deg hvordan man skal skrive praktikumsoppgaver. Etter min mening så det et veldig enkelt og kategorisk svar på dette. Overhovedet ikke. Og dette poenget etter min mening så åpenbart at jeg ser ikke som nødvendig å komme på konkrete eksempler på det akkurat her og nå. Men dette vil fremgå tydelig av den videre gjennomgangen. Spørsmålet det heller når fungerer figuren ikke. Hvorfor fungerer den ikke? Hva det? Og ikke minst, hva det man må gjøre i stedet for å følge, slavisk følge en figur? To deler av figuren fungerer i midlertid alltid. Det den første delen om spørsmål og krav, og den siste delen om konklusjon. Enhver praktikumsmetode, enhver løsning av et spørsmål i en praktikumsoppgave, skal starte med å gjengi hva som spørsmålet eller kravet, og den skal avslutte med en sterk og klar konklusjon. Spørsmålet, det hva du skal gjøre i mellomtiden. Du kan selvfølgelig ikke bare gå rett fra spørsmålet til konklusjonen, du må begrunne konklusjonen din. Og det selvfølgelig begrunnelsen og ikke resultatet i seg selv som avgjørende for hvor god oppgaven din, besvarelsen din blir på eksamen. Det eneste som mulig å si helt sikkert generelt sett, det at det umulig å lage et skjema som alltid passer på hva du skal, hvordan du skal begrunne konklusjonen din på et rettslig spørsmål i en praktisk oppgave. Ofte så vil flere forskjellige fremgangsmåter fungere like godt, og sjelden, merk til dette mener jeg et ganske viktig poeng, at sjelden så spørsmål om fremgangsmåte, systematikk, rekkefølge og så videre, det sjelden et spørsmål om hva som riktig, men mye heller et spørsmål om hva som mest elegant. Hvordan du selv mener at du kan få frem et overbevisende resonemang overfor sensor, hvor du viser samtidig hvilken utrolig god jurist du i ferd med å bli. Ditt mål, det bør være å finne din egen stil. Ta til deg kunnskap om hvordan man skal skrive eksamensbesvarelser fra så godt som alle kilder du kommer borti. Still gjerne massevis av spørsmål, men aldri la deg styre av noen. Og spesielt synes jeg det grunn til å advare mot kategoriske kursledere og advokater som gjerne på manduksjoner når de står der i dress rett før eksamen og har skal holde et slags eksamensrelevant foredrag om hvordan du skal prestere på eksamen, så det tendens til å være alt for kategoriske for å fremstå som mer intelligente og treffsikre enn de er. Kanskje opplever du at jeg mer kategorisk og mer tøff i trynet enn jeg har grunnlag for? For all del, jeg tar meg ikke nær av det. Jeg mener virkelig at det som nøkkelen for deg til å bli
en god jurist til å lykkes på eksamen, det å finne din egen stil, og ha en liten tanke om oppi sitt eget hode, en egen mening om hva som viktig når man skal skrive en eksamen, en praktikumsoppgave. Ok, nå går vi over til det som virkelig rosinen i pølsa i denne filmen, det altså kjernen i praktikumsmetoden. Hva skal man skrive mellom spørsmålet og konklusjonen? Dette kommer til å bli vanskelig, dette det store spørsmålet, men vi kan allikevel starte relativt enkelt. Dette veien fra spørsmål til konklusjon. Som jeg sa, du kan ikke gå rett fra spørsmål til konklusjonen, du må gjennom en drøftelse, en begrunnelse. Som jeg nevnte i stad, så kan drøftelsen deles i to, i en tolkning og en subsumsjon, som da leder til konklusjon. Drøftelsen den kan naturligvis ikke skje på fritt grunnlag, den må forankres rettslig. Mer presist, drøftelsen må skje med utgangspunkt i et rettslig grunnlag. Vi kan altså ikke gå rett fra spørsmålet og begynne å drøfte. Vi må finne et rettslig grunnlag for det spørsmålet vi skal vurdere, eventuelt om kravet vi har tatt utgangspunkt i må gis medhold. Ofte så ikke alle deler av spørsmålet like tvilsomt. Oppgaven din det å skille ut det tvilsomme fra det utvilsomme. Det selvsagte eller utvilsomme det må bare legges til grunn så fort som mulig, og så må du drøfte det tvilsomme. Det tvilsomme, da kan du, når du kommer til et tvilsomt vilkår, så kan du reise en eller flere problemstillinger, avhengig av hvor mange tvilsomme vilkår som oppstår. Og så drøfter du problemstillingene en etter en. Problemstillingen sånn sett et godt middel, godt virkemiddel for å presisere spørsmålet før man går i gang med å drøfte. Som dere kanskje, de skarpeste av dere, ser, så var ikke dette veldig mye annet enn en gjennomgang av det allerede gjennomgåtte klassiske skjemaet for praktikumsmetode. Men kanskje var det litt oppklarende likevel, fordi du fikk sett kategoriene i system, og hvordan de hører til i forhold til hverandre. Det som hjalp meg veldig da jeg skulle lære meg å bli god til å skrive eksamensoppgaver, praktikumsoppgaver, det var da jeg fant ut for min del at i realiteten så kan hele denne sekstrinnsprosessen egentlig deles i to. Det veien til problemstillingen, fra spørsmål til problemstilling, og så det veien fra problemstilling til konklusjon. I den følgende gjennomgangen, hvor jeg skal kommentere disse to veiene, så tror jeg du kommer til å bli enig med meg. Uansett, la oss starte med del 1, veien fra spørsmål til problemstilling. Oppgaven din her, å finne et rettslig grunnlag og drøfte spørsmålet. Eventuelt et rettslig grunnlag som prosedabelt for at kravet må gis medhold. Og dette kan være en mer eller mindre omstendelig prosess. Noen ganger så det en setning, andre ganger så fordrer det en lengre drøftelse. Og etter min mening, og det tror jeg spesielt dere som på første avdeling ser tydelig, så går det et skille her mellom når rettsgrunnlaget noe så enkelt som en lovbestemmelse, og det tilfellet hvor rettsgrunnlaget ulovfestet rett. Hvis det en lovbestemmelse, så det nok å bare vise til den aktuelle lovbestemmelsen. I ulovfestet rett så ser dette litt annerledes ut, litt vanskeligere, men ikke mye, og i prinsippet så øvelsen akkurat den samme. I en lovbestemmelsestilfelle, for eksempel når spørsmålet om Peder kan heve, så kan man kort si at rettslig grunnlag kjøpsloven paragraf 39. Så kan man kort presentere vilkårene i kjøpsloven paragraf 39, legge til grunn de vilkårene som klart oppfylt, og når det gjelder de vilkårene som tvilsomme, for eksempel som jeg nevnte i stad, om vesentlig kontraktsbrudd, så kan man reise problemstilling vedrørende det vilkåret. Før jeg går over på ulovfestet rett, hva mener jeg med når jeg sier at det rettslige grunnlaget en lovbestemmelse? Først av alt, det betyr
ikke at lovbestemmelsen den eneste relevante rettskildefaktoren ved vurderingen av om kravet må gis medhold eller for vurderingen av spørsmålet. Det betyr bare at lovbestemmelsen et slags hovedgrunnlag for kravet. Meget gjerne så kan andre rettskildefaktorer komme inn ved tolkningen av lovbestemmelsen. For eksempel rettspraksis, forarbeider, juridisk teori, reelle hensyn og så videre. I subsumpsjonen, nei jeg mener, hvis vi går over til et tilfelle hvor rettsgrunnlaget ulovfestet rett, så det et godt eksempel med avtalerett som dere har på første og tredje avdeling. På første avdeling så det et sentralt spørsmål, når avtale inngått? Hva skal til? I prinsippet skal man gjøre akkurat det samme. Da kan du si at for eksempel at reglene om avtaleinngåelse reguleres av ulovfestet rett, utviklet i et samspill mellom rettspraksis og juridisk teori. Etter hvert som du går nærmere inn på dette, så kan du for eksempel vise til, her har jeg ikke skrevet domsreferansen helt ut, beklager det, men jeg mente å vise til Carport-terrassedommen 2010-14-78, jeg ganske sikker på. Det en dom dere har i domssamlingen, som følgelig sentral vedrørende avtaleinngåelse. Og der blir det uttalt at det avgjørende for om, eller om det blir uttalt direkte, eller om dette en tolkning som juridisk teori, spesielt Voxholt, har dratt ut av dommen, det jeg ikke helt sikker på her nå. Jeg tok det eksempelet her litt raskt uten å forberede det. Men uansett så det avgjørende om løftemottaker har fått berettigende forventninger om at avtalen inngått. Og hvis det en forhandlingsavtale som et spørsmål om inngått, så har Høyesterett uttalt i en rekke dommer at det avgjørende om partene har blitt enige om de vesentlige punkter. Og da dette et naturlig kriterium å reise problemstilling på bakgrunn av. Før vi går over på trinn nummer to, la meg si litt om selve problemstillingen, det vi kan kalle for kanskje holdeplassen mellom de to hovedtrinnene i praktikumsmetoden. Et første spørsmål, skal man alltid reise en problemstilling? Dette spørsmålet følger egentlig av det jeg allerede har sagt. Selvfølgelig skal du ikke det. Du reiser bare en problemstilling dersom underspørsmålet tilstrekkelig tvilsomt. De selvsagte vilkårene legger du og underspørsmålene legger du bare ganske enkelt til grunn. Eventuelt avgjør på et par setninger uten å være så omstendelig og reise en problemstilling. Hva som skal til for at et vilkår eller et underspørsmål tilstrekkelig tvilsomt til at det grunn til å reise en problemstilling, det opp til deg å vurdere. Nøkkelen når det gjelder å reise en problemstilling, det å formulere den så presis at du fanger det springende spørsmålet i vurderingen av om kravet må gis medhold. En perfekt problemstilling, den også en slags sammensmeltning av jus og faktum. Dette blir tydelig når jeg tar et par eksempler da. Vedrørende hevingsspørsmålet, så kan problemstillingen være om mangel ved tingen må sies å utgjøre et vesentlig kontraktsbrudd. Jamfør kjøpsloven paragraf 39, første ledd. Det vi ser som bra med denne problemstillingen, at jeg fanger det springende spørsmålet i vurderingen, nemlig om mangel i vår sak et vesentlig kontraktsbrudd. Nummer to, så ser jeg at jeg sammenholder jussen, det vil si vilkåret om vesentlig kontraktsbrudd, med mangel ved tingen i vår sak. I den grad man har et konkret faktum å forholde seg til, noe du har på eksamen, så vil jeg gjerne formulere problemstillingen enda mer knyttet opp mot det faktumet. I stedet for å si mangel ved tingen, så kan man for eksempel si bulkskaden ved den bilen som Peder Aas kjøpte, og så videre, og så videre. Ved spørsmålet om avtaleinngåelse, så kan problemstillingen være om Lars og Peder var enige om de vesentlige punktene i avtalen. La oss gå over til del 2 av praktikumsmetoden. Veien fra problemstilling til konklusjon. Dette drøftelsen deres, og som sagt skal deles inn i to deler. Tolkning og subsumsjon. Først om tolkning. Tolkning et annet ord på generell rettsanvendelse. Som jeg sa i stad, tolkning, det navnet på den delen av rettsanvendelsesprosessen som går ut på å fastlegge innholdet i rettsregelen, eventuelt rettsregler. I praksis for dere
på eksamen på i praktikumsoppgaver, så må dere i tolkningsprosessen bruke rettskildefaktorene til å presisere, eller egentlig kanskje enda mer presist sagt, finslipe problemstillingen. Det du typisk skal si noe om, det vurderingstema og terskel. Med vurderingstema så tenker jeg på hva relevant å ta i betraktning ved vurderingen av om dette vilkåret oppfylt. Og terskel, hvor mye skal til, hvor høyt ligger terskelen. Ved hevingsspørsmålet så innebærer tolkningsprosessen at du må si noe om innholdet i vilkåret om vesentlig kontraktsbrudd. Da kan du gå igjennom en rekke rettskilder. For eksempel så bør du starte med ordlyden i kjøpsloven paragraf 39. Deretter kan du gå videre til hvordan vilkåret blitt behandlet i rettspraksis og trekke noen rettsetninger ut derfra. Forarbeidet til kjøpsloven, juridisk teori, reelle hensyn og så videre. Det ingen uttømmende liste over relevante rettskildefaktorer i norsk rett. Helt i starten så snakket jeg om forholdet mellom praktikumsmetode på eksamen og juridisk metode som et eget fag, også kalt rettskildelære. Litt upresist sagt så kan vi si at denne delen, altså tolkningsdelen av praktikumsmetoden, det det man lærer om i juridisk metodelære eller rettskildelære som fag på Ibsen. Over til avtaleinngåelsesproblemstillingen så må du redegjøre i tolkningsdelen for hva det betyr å være enig om de vesentlige punktene i en avtale. Da har du ingen ordlyd å forholde deg til, altså du har ingen lovtekst å forholde deg til, og det kan være naturlig å starte i rettspraksis, for eksempel i 1995 side 543, Selsbakkhøgda bordslag, eller 1992 side 1110, Stiansen Obo-saken, hvor det ble uttalt blant annet at hvorvidt man enig om prisen, det et viktig moment. Så går over til for eksempel hva som sagt om de vesentlige punktene i juridisk teori, reelle hensyn og så videre og så videre. Dere skjønner poenget mitt nå. Over til subsumsjonen. Dette den konkrete rettsanmeldelsen. Subsumsjonen, det navnet på den delen av rettsanmeldelsesprosessen som ikke går ut på å fastlegge innholdet i rettsreglene, men som går ut på og avgjøre hvordan rettsreglene må anvendes i dette konkrete tilfellet. Subsumsjonen forutsetter altså at man har en mer eller mindre ferdig tolket rettsregel, og et faktum som bevist. På eksamen så kan man si det sånn at faktumet alltid ferdig bevist. Det det som også populært kalles oppgaveteksten. Den skal ikke spekuleres i, den skal bare legges til grunn, og i den grad noe uklart, så må du forutsette hva du mener fremgår av faktum. En liten fotnote her at i den praktiske virkeligheten som advokat, så det ofte fastleggelsen av faktum som vil være et av hovedspørsmålene i de fleste rettssaker. Når man har et ferdig bevist faktum og en så å si ferdig tolket regel, så må disse to holde sammen. Dette den konkrete rettsanvendelsen, dette subsumsjonen. På eksamen, det du skal gjøre i denne prosessen, det du skal bruke det faktumet du har fått til å drøfte den problemstillingen du har reist, og som du i tolkningsdelen, i den forutgående tolkningsdelen, har presisert og finslipt. En god måte å tenke på i subsumsjonsdelen, det at du skal dele opp faktumet i momenter og diskutere ett moment av gangen. Avslutt hver momentdiskusjon med å si hvilken retning det trekker i, eventuelt også med hvilken vekt. Hvis vi tar noen eksempler for å gjøre det klarere. Under hevingsproblemstillingen så minner vi om problemstillingen at spørsmålet i problemstillingen det om mangelen i denne saken utgjorde et vesentlig kontraktsbrudd. Da følger det av rettspraksis og juridisk teori, og for øvrig også sikkert andre rettskilder, at det du kan legge vekt på, det det objektive avviket, betydning for kjøper, betydning for selger, om det har gått lang tid. Hvis det har gått lang tid, så vil det gjennomgående tale mot heving. Alternative beføyelser, for eksempel om kjøperen heller kan gjøre gjeldende
som misligholdsbeføyelse, prisavslag, slik at prisavslagsbeføyelsen kan være en adekvat reaksjon på det misligholdet som foreligger, da vil det være et argument mot heving, og så videre, og så videre. En liten fotnote her også. Jeg sa i stad at under tolkningsdelen så vil man typisk gjøre rede for hvilke momenter som vil være relevante, det vil si vurderingstema for subsumpsjonen. Og det andre, det er hvor terskelen ligger. Når det gjelder akkurat denne hevingsproblemstillingen, så kan man også si dette om terskelen. For eksempel at ordlyden vesentlig taler for at det skal mye til at en part skal kunne heve kjøpet. Over til avtaleinngåelsesproblemstillingen, så var problemstillingen om partene Lars Holm og Peder Aas var enige om de vesentlige punktene. Da må du vurdere i subsumpsjonen om det foreligger enighet om prisen, enighet om eventuelt andre viktige punkter, og så videre, og så videre. Avslutningsvis vil jeg si litt om forholdet mellom tolkning og subsumpsjon. Som jeg sa da jeg innførte disse begrepene, så er dette vanskelige begreper, men disse er såpass grunnleggende i jussen at det er bare å lære seg dem med en gang. I tillegg så er det sånn at andre jurister bruker disse begrepene hele tiden, og dere er helt avhengig av, selv om dere ikke er interessert i å bruke begrepene selv, så må dere forstå hva de betyr for å kunne forstå andre jurister. Jeg la kanskje opp til, da jeg gikk gjennom tolkning og subsumpsjon i praktikumsoppgavemetoden, så la jeg kanskje opp til at tolkning er noe du må gjennomføre først, før du går over til subsumpsjon. Og det er for så vidt helt riktig. Og når man tenker over det, så er det jo helt logisk at det må være sånn. Men det betyr ikke at man nødvendigvis må gjennomføre hele tolkningen, og så hele subsumpsjonen. For eksempel i et helingsspørsmål, så vil det ofte være vel så riktig å for eksempel si at, eller kanskje enda mer elegant, i stedet for å bare ramse opp i tolkningsbiten alle momentene som vil være relevante i subsumpsjonen, så kan du for eksempel underveis i subsumpsjonen starte et avsnitt med å si at det følger av rettspraksis at utgangspunktet ved vurderingen av om det foreligger et vesentlig kontraktsbrudd må tas i det objektive avviket mellom faktisk og kontraktsmessig oppfyllelse. Deretter kan du bare gå i samme avsnitt rett videre på å vurdere det objektive avviket i vår sak, og så avslutte med å si om det objektive avviket taler i den ene eller annen retning med hensyn til om det foreligger et vesentlig kontraktsbrudd i vår sak. Når du er ferdig med det, så kan du gå på neste moment. For eksempel, imidlertid følger du også av rettspraksis at hvilken betydning hevingen vil ha for selger, hvilken betydning hevingen har på selger, også vil være et relevant moment i vurderingen. I vår sak så vil hevingen ramme selger hardt. Dette taler mot at Peder Aas kan heve avtalen, og så videre, og så videre. Neste punkt om tolkning og subsumpsjon er at det går en glidende overgang mellom disse to prosessene. Det går ikke vanntette skott mellom disse to prosessene av rettsanvendelsen. Det går an å fintolke regelen så langt at subsumpsjonen blir et ja-nei-spørsmål. Det jeg mener med det, det er at man kan være så omstendelig i tolkningsprosessen at det nesten ikke blir noe skjønn igjen, noe rom igjen for en vurdering i subsumpsjonen. Det går også an å mer eller mindre bare droppe tolkningen og gå rett på hvordan regelen må anvendes i vår sak. Ingen deler er den elegante måten å gjøre det på eksamen. Det beste er ofte å finne en balanse mellom de to. Tolke regelen slik at regelen blir rimelig presis, men ikke mer enn det. For også slik at det er et rom for vurderinger igjen i subsumpsjonen. Det ideelle, det er når du skriver en praktikumsoppgave. Det er at oppgaven din, og spesielt drøftelsen din, fremstår som en slags dans mellom jus og faktum. Det er selvfølgelig bare et bilde, du skal jo ikke faktisk danse, men hvis du virkelig får under huden disse begrepene tolkning og subsumpsjon, og lærer deg å bruke, eller å både tolke og subsumere når du skriver praktikumsoppgaver, så tror jeg det vil være et treffende bilde
at sluttresultatet av en god praktikumsmetode, det at det fremstår som en elegant dans mellom juss og faktum. Og forholdet mellom juss og faktum, det viktig. Faktum bestemmende for hvilke rettsregler, hvilken juss som relevant, og jussen bestemmende for hvilke deler av fakta som relevant. Og sånn går pingpongspillet mellom disse to i teorien, og det også noe du burde få fram når du skriver praktikumsoppgaver. Og så avslutningsvis, nå det ikke meningen å på en måte rive ned alt jeg har sagt hittil, at tolkning og subsumpsjon noe som kommer i drøftelsen, det vil si etter du har reist problemstillingen, fordi det egentlig ikke helt riktig. På en måte så omfatter denne dansen mellom juss og faktum, forholdet mellom tolkning og subsumpsjon, det hele metoden. Ikke bare drøftelsen en tolkning og en subsumpsjon, men for øvrig også veien til problemstillingen. For å finne, som jeg sa, faktum bestemmende for hvilke rettsregler som relevante, og rettsreglene bestemmende for hvilke deler av fakta som relevante. Så for å kunne reise problemstillingen, så må du nødvendigvis være innom både faktum og jussen. Med andre ord, tolkning og subsumpsjon noe som preger hele prosessen. Avslutningsvis så vil jeg bare komme med noen rolige visdomsord. Et par spørsmål til deg først. Tror du nå, fordi du har sett denne filmen, at du klar for eksamen? Kanskje tror du ikke det, men du tror kanskje at dine evner til å skrive praktikumsoppgaver har blitt bedre i løpet av den tiden du har sett denne filmen. Og da må jeg dessverre beklage deg med at da tror jeg du har misforstått. Tipset mitt, forson deg allerede nå med tanken om at du ikke har lært noe som helst ved å se denne filmen i seg selv. For håpentligvis så det ikke fordi filmen ræva. Altså, det for så vidt opp til dere å bedømme, så ikke jeg si noe om, selv om jeg mener at den god. Forhåpentligvis så dette utelukkende fordi at man lærer seg ikke praktikumsmetoden ved å høre andre bruke metoden, snakke om metoden, vise metoden, og så videre, og så videre. Det litt som å se Magnus Carlsen spille sjakk. Når du ser Magnus Carlsen spille sjakk på TV, så gir alt mening, og man føler seg som en god sjakkspiller selv. For alt blir liksom så enkelt og logisk. Og så prøver du å spille sjakk selv, og så du fortsatt like ræva som du var før du begynte å se på Magnus Carlsen spille. Sånn det dessverre litt her. Og jeg, hvis dere ikke tror på meg, jeg utfordrer dere til å gå nå rett etter dere har sett ferdig filmen. Den straks ferdig, som du ser. Prøv å løse en oppgave selv, og du kommer til å finne ut at du nesten like langt som du var før du startet å se denne filmen. Måten å bli bedre til å skrive praktikumsoppgaver, det ingen snarveier. Du må rett og slett skrive praktikumsoppgaver. Du må prøve å tenke selv og formulere dine egne oppgaver. Gjerne skriv samme oppgaven flere ganger. Dette tipset har dere fått fra lærere helt siden dere begynte i barnehagen, jeg helt sikker på. Og så har dere egentlig aldri gjort det. Jeg skal ærlig talt innrømme at jeg har ikke gjort det så voldsomt mange ganger selv. Men de få gangene jeg har giddet gjort det, så kan jeg love dere at jeg har lært så sinnssykt mye mer enn jeg trodde da læreren ga meg dette tipset for første gang for 100 år siden. Diskuter praktikumsmetode med venner dine. Les mønsterbesvarelser og still spørsmål. Still spørsmål ikke bare til vennene dine som du diskuterer med. Still spørsmål til deg i kommentarfeltet. Still spørsmål på kurs. Still spørsmål til alle du tror har peiling på praktikumsmetode. Og gjerne i forbindelse med at de snakker om noe ganske teoretisk. Hvis en venn av deg, hvis under en kolokvie, eller kurslederen på kurs, og så videre, snakker om noe som teoretisk ganske krevende materie. Tenk selv, og gjerne still også spørsmål. Hvordan kan jeg bruke dette på eksamen i en praktikumsoppgave, dersom det skulle bli aktuelt? Det handler egentlig om å dra med seg dette praktikumsmetode-perspektivet inn i den vanlige hverdagen, inn i det vanlige arbeidet du gjør som jusstudent. Ikke bare tenk rent teoretisk, juridisk, faglig, men dra med deg praktikumsmetode-perspektivet. Still deg selv spørsmålet,
Efter du har läst om reglerna om upplysningsvikt i köpsrätten, obligationsrätten eller avtalsingås i avtalsrätten, avtalstolkning och så vidare. Hur kan jag bruka detta på examen hvis frågsmålet skulle dyka upp i en praktikumsuppgave? Bara nämna till slut också, hvis du skulle läsa en dom, en tänka på ett reellt hänsyn och så vidare, alla rättskildefaktorer, ta med dig också detta perspektivet. Ikke bara prova att förstå hänsynet, förstå domen i sig själv. Hur kan du bruka domen i en praktikumsuppgave därsom det skulle bli aktuellt? Helt til slutt, mest alt. Jo bedre du til å skjønne dette, jo bedre kommer du til å bli jurist. Nei, jo bedre kommer du til å bli til å skrive eksamensoppgaver, og jo bedre jurist blir du. Juss lettest. Jo mer lettest det jo bedre blir du i juss. Takk for meg. Jeg håper virkelig at du har fått noe ut av det filmen.